Og jeg ble med i KrF fordi jeg mener at KrF er et annerledes parti som tenker på, eller har andre grunnleggende verdier enn billig bensin, som drømmer om andre ting enn å ha lave skatter, drømmer om ting som går utover Svinesunds grenser. Ren Shihiluka er tredje kandidat for KrF i Østfold, og har statistisk sett ingen mulighet til å komme på Stortinget i denne omgang. Men den unge damen har allerede gjort seg bemerket, ikke bare på grunn av hudfarge og ung alder. Hun har rekruttert et titalls ungdom til KrF, som etter hvert har blitt preget av grå hår og høy alder. Men det er veldig gøy å være med på, så lenge det får folk til å endre bevissthet. Men dette er trening for noe større, er ikke sånn det? Dette er ikke... Vi kan si det på den måten også, at vi kan se det på, som trening. Kanskje gøy er det likevel, får lov til å være med på noe viktig. Bare fremtiden kan bekrefte hva det blir for den unge politikeren. Men ambisjonene og metodene, de har hun klart for seg. Det er å snakke med mennesker direkte. Det er ikke veldig mye materiale og brosjyrer kan gjøre. Man må snakke med mennesker, for det er de man skal nå. Da er det viktig å snakke direkte til de man prøver å nå.